Så vi lägger lötna i Herrans händer. Heila är god och färger. Vi kommer Jesu navn framför te. Och Herre är inte att be te om siktning och be te om hjälp. Herre, vi ska tåsa om te och såntøyen og heila i andan. Herre, vi skiljer ikke alt, og til mengt fjalt fyrir okkur, men lett du vite okkar opp så vi får så mykje som kan være til sikning fyrir okkur. Letja løten dine henter og takka til her i Jesu navn. Amen. Ja, jeg begynn å tåsa om trojantena. La meg si beina ved, året trojantena leser vi ikke om i Bibelen. Så jeg kan kanskje ofte si tro i feltet god, men tro i endene er bina tås om. I Baugods Bibelen, her begynner Herren utan å forklare noe som helst om hvor han er og hvordan, sier bare og i opphavet skapte god himmel og jord. Så blir det opp til mennesker, vil jeg de tryggva gode, eller vil jeg de ikke? Vil jeg de bodja seg for hånden, eller for sannleggen, eller vil jeg de i vantrygg og stoltlegge halda fram og sjølve bøta til vi er iverlate til menneskene själva. Det er godt dømeren, og i alle syner vidt og langt og breit, han kan ikke fætast av vidt i okkara, enda teltan er og lytel. Vi kunne ikke roma det. Ta i Paulus stod og Areopagos her i Aten, mittlen tatujarinnar vusmenn. Ta sier Paulus. God som hever gjørst heimen og alt som hånden er ui, han og er herre himmels og gjerrar. Han bor ikke i templon som gjørt er av hånden, vid hånden. Han er heller ikke tantor av menneskehånden, som ein og i nekka tørvar. Tog det er han sjálvor som gjevur öllum liv og anda og alt. God romast ikkje i nøkron temple, og God romast heller ikkje i nøkron modelle som vi vil prøva at sette opp av honom. Det er han og ståler til. Esaias skriver, og i 5:3, «Tog hoksaner moinar, det er Herren som taler Jørgen Esaias, 5:3, «Tog hoksaner moinar ikkje hoksaner tikkara, og leier tikkara ikkje leier moinar, sier Herren. Nei, som himmelen hakre enn jøren, leier moinar hakre enn leier tikkara, og hoksaner moinar hakre enn hoksaner tikkara.» Etter at jeg var hoksa djupt om frels og atlan og ragods, så bryter Paulus ut ur og sier det ord, og har rykdoms, djup, visdoms og kunnskapar gods. Hvordan utgrundande er du ikke dømar hansara, og avransekande veier hansara. Då hver hever kjent sinn i Herrans, og hver var rådgjevare hansara. Etla hver gav honom fyrst, så honom skulle vi give virle. Fra honom og til hansara er jo alt. Honom vil dord, og i atlar æver. Amen. Og er færre vujare og i evnen, så færre lykka å nevna en 3 år av goddelmen. Fyrsta året for god i Bibelen er året Elohim. Elohim. Det er et flertalsår av året noen el. Og el,
det kjenner vi har Israel, vi har Daniel, vi har Samuel, enda vi god der sier. Men det eist, vi kvar stender el framafyrir, så det som El Shaddai, så, og andre navn. Så El og Elohim navn for god. Så gjerne kommer året Jehova, som vi nekk brukte i Bibelen, Jehova. Dette året var jøder så bengner fire, tog der myntes til Herren sagt, du måst ikke misbruka navn Herrens, altså Jehovas Elohims tøns, Herrens Guds tøns. Du måst ikke misbruka det. Og ta i det så løs, så tør du der ikke at sia navnet Jehova. Men sett du et annet navn ofta, og det Adon eller Adonai. Jeg skal ikke tåse mer om det. Men en liten praktisk bemerkning vi vet i hæsson. Ta i tid og hæsare, Victor sa, Bibelen, lesa Herren, hver alle bøkstavene skriva i bestauron, ta stendur av hebraiskon Jehova. Ta i det stendur Herren, hver første bøkstaver vi stauron, og hiner vi smavon. Ta stendur da Adonai, eller Adon, det samme år, men ja. Jeg hadde hatt det for å være nok først vi har sånn. Men folk rundan Israel, rundan jødene, dyrka og flere godar, og dyrka og avgodar. Så hilto, hvor sier at han har utleggen i Babel, hilto jødene fast vi lærerne om ein god. Så kunne hedninga folkene ha flere godar, men jødene hadde ein. Moses hei amint folkene, og han sagt i 5. Mosebok 4, hetta hevur to alt finnja suttja. 4 at du skal vita at Herren, bokstavståren, altså Jehova, han god, og ånden utan han eina. Isaias har sagt, Herren har sagt, Jøkken Isaias, hukse om det og i fyrr vær, langko og i fått noen togjen, hukse om det som det lusrande det har gjørst, og hitje etter folkene rundt om det som dyrka flere godar. Hukse om det og i fyrr vær, langko og i fått noen togjen, at jeg god og ingen annar. Jeg god og ingen annar enn jeg. Han sier eisne til Isaias 3:4, «Tog tid vittnemoine, sier Herren, altså Jehova, og tjenare moine som jeg har vi utvalgt, så at de kunne sanna og tryggva mer og skilja. Jeg Elohim, jeg god. Undan mer ungen god, undan mer ungen Elohim, våren tid, og etter meg ungen, skal ungen komme. Herren har eisen sagt i 5. Mosebok, vi følger. Høyr, han vet ikke det opp, høyr Israel. Herren, altså Jehova, god, altså Elohim. Høyr Israel, Jehova Elohim, okkara. Herren, Jehova, ein. Hetta var tøytningar miklasta troar læra tja jødun. Og det til det ene det. Høyre Israel. Herren god, okkara. Herren ein. Vi la så.
Og i opphavet skapte God himmel og jord. Og i opphavet skapte Elohim himmel og jord. Året Elohim et flertalsår. Det vil si at det trutcher eller flere personer, pastor og Jesu år. Hetta sier sommer tog at det har-tøyerlige former som vi kongen av Danmark eller et eller annet har-tøyerlige flertal. Det det eisne, tog sannelig eier vi det har ærefrykt for gode, og han har med og har valgt. Men det korsene meira og i hæsen årene Elohim enn ikke bare, men enn til ha-tøyerlige. Det kommer tydelig til skjønter, da vi leser, at det flere personer og Elohim. Altså, vi har av føreskånd flertalsår. Vi har altså en medvår og mann, men nu har vi Svenning vi og han kjenner til en manning. Det har vi sysle med som setter manningene. Og det at her skal være sammen turen. Må ikke leipe av turen. En manning. Her flere personer og en bølge som eier manning. Vi har en stjøtten. Her flere ministerer og i stjøttene. Vi har sånne år som har viser flere personer. Og Elohim av samme hatt flere. For å lese. Første kapittel i bøysene, 16. ørende. Så sier Elohim, let i okkon, gjøre mennesker og i bøylet i okkara. Ikke i bøylet i munnen, i okkara. Til at være okkon løyk. Så skapte Elohim, altså godstendet i det første, så skapte Elohim menneskene og i bøylete synen. Og i bøylete Guds, eller bøylete Elohims, skapte han henne. Så jeg vet, det skapte hun ikke, men det en som skapar. Og ta i sinta fatle, beint etter, ta sier God Herren, altså Elohim, Jehova, ta sier han, higg menneskjan våren som ein av okkon. Ikke som våren som ein av mer, men som ein av okkon. Så skapte Elohim menneskene, og i bøyla til synen, og i bøyla til Elohims skapte han henne. Ja, det løser vi jo, men så det at han syndafall, da sier God Herren, Elohim Joa, higg menneskjan våren som ein av okkon. Til at være en av okkon, så at hun kjenner godt og ilt. Oppa til seitene, og i 11. kapitlet, i 1. Mosebok, nå Babelstårene, der vi har bytja, ta høyra vid Herren sier, og Herren sier, Jehova sier, let i okkon, han tåsa vi omkring, let i okkon, tog færa nyer, og blanda tungomål tarra, så tar skilja ikkje måle hver tja ør. Her var flere personer og i åren og Elohim, så sutja vi greit at alle parstaner tar virka saman som en saman sjåaja enden Elohim. Og ikke skapte, men skapte. Vi får et inntrykk av en samskifte og i midtelen hesar personer. Vi leser det aldri, i 1. kapittel 20, let i okkon, at her tåsa saman, let i okkon gjera menneska
og i bøylete okkara. Og i 11. kapitlet sier Herren sier, Jehova sier, let i okkon tog færa nyer og blanda tungomål. Tar tåsa saman og teka avgjør saman. Sætni og i Isaiah 6 leser vi. Isaiah skriver, så hørte jeg Herren sia, hvem skal jeg senda, og hver vil bæra bå fyrir okkom. Alle parstaner og i goddommen talar saman og teka avgjør saman. Til din skrift og brott som vi kunne vust i Gamla testamentet, dømi om at det moner av Herran og Herran. Salmer 121. Her sier David, Herren, altså Jehova, sier vi, David sier at Jehova sier vi min Herre, vi Herre min, vi min Adon. Jehova sier vi min Herre, vi min Adon. Sete vi høyre hånd mine, inntil I legge futjendar tøynar som skammel fire føtter tøynar. Her gjør David tydelig mån av honom som taler til Jehova. Og honom som taler ved vi til Herren til David. Vi Herre Adon. Vi Adon. David viser her at Messias, han tar seg jo om Messias, at det ikke en vanlig konkur, men god Herren sjølvor. Her taler første personer i goddommen, Herren, Jehova, vi annan personer i goddommen, Herren, vi Adon, Herren, Adon. Flere år settene, så endurgjøver, flere 100 år settene, så endurgjøver Herren Jesus disse somme år til David. Og nu leser vi, det stender jo i en bæg av Matteus, Markus, Lukas, og vi prøver å hikke etter Matteus 22, 41. Her leser vi, med nu fariseerne våre savneier, spurte Jesus der, hva halta tid om Kristus? Hver soner han? Der svære av honom, Davids. Ta sier han vitt her. Soner Davids. Hvordan kan David ta og i andan og kalla han Herra? Han sier jo Herren, David sier jo Herren, altså Jehova, sier vi Herra moin, sete vi høyre hånd mine, inntil jeg får lagt futjendar tøyner under føtter tøyner. Så sier Jesus, ta inn og David kallar han Herra. Hvordan kan han da være sånner hans herra? Og ånden fikk svære honom år. Ei heldur tålte nekar at seta honom spurningar etter tante. Oppater av kvidesåndet, hadde ikke Peter hett oppater, for jeg prekva oppreist Herrens Jesus. Og han sier, og nu er det Apostelsøvn 2:3. Han sier, henta Jesus, reiste god, altså vi har Jesus og god, henta Jesus reiste god opp, som vi alle er vittne om, etter at han nu ersetter vi høyre hånd gods, sier det at hver personer han er Jehova, og din er såneren, vi høyre hånd, og såneren, og fra færen hever finnes heila i andan, som lov av hver, hever han, såneren, uthelt han, som de bæg sutt og høyre. Så sier Peter, til David, han får ikke opp til himmels og setter seg ved høyre hånd gods. Han får ikke opp til himmels. Han sier sånn, Herren Jehova sier vi
Herra moin adon. Sete vi høyre hånd moina inntil jeg får jeg lagt futjendar tøynar, fauton tøynar til skammel. Så lesa i Jesajas 9:3. Her talar Herren i øren 20. Til Sion skal komme endurløysare, ja til Tarre og Jakob som venter seg fra synd, sier Herren, sier Jehova. Altså, her talar Jehova om en endurløysare som skal komme. Og da vi sitter i Jesajas 64, hvor er en endurløysare ned? Jesajas 64:4. Her stendur, her er navnsett og endurløysare. Endurløysare i okkara. Navn hansara er Herren God, herskærarna, hin heilaje i Israel. Altså, Herren sier at en endurløysare skal komme, og så sier han at en endurløysare, han eitur Herren God, herskærarna. Er 2 personer. Hoseas sier i 1:6 og 7. Herren, altså Jehova, sier vi Hoseas, så sier han nekka, så kjent det, sier Herren Jehova, men hus i Juda skal jeg vise miskon, og jeg, Herren Jehova, skal frelsa deg vi Herranon gode, altså vi Herranon Elohim. Jeg vil attergjøre demoner av Herranon og Herran. Så det er Herren Jehova som sier vi hos Israels at han skal frelse hos Juda vi Herranon Elohim. Det er reisen gjør demoner av Antanon og Herran. Her ser vi demoner av Herranon, det er 2 personer. Det er reisen gjør demoner av Antanon og Herranon. Isaiah sier i 8:4, kom her til moin og høyre hetta, fra opphavet her vi ikke tale i London, da tøyen kom at det skulle hente, være her. Og nå hever Herren, Adonja Jehova, sendt med Isaias, og anda suin. Det synes jeg vet, at Herren, sender anda suin. Isaias 1:3 og første ord. Ante Herrans er iver mer. Det er profetisk om Messias. Ante Herrans er iver mer. Jeg tror at Herren, at Jehova, alle bakstavstavlen, jeg tror at Jehova hever salva med at bere eimjog og glede på. Han har sendt meg vid grøying til Herra, og jeg har sundebrott i hjärsta. Jeg boa feng om fralse, og bunden at jeg skal slippe leis. Her møter vi Jehova, Herranon, og vi møter Anta, Hansara, og så møter vi den 3 personen som vi omtaler av at han blir salva av. En 3 personer blir salva av. Da vi kom ut i Lukas, flere 100 år siden, da avduker Herren Jesus at han er han som det blir tale, som Isaias har tale om. Og han leser, sier årene til Isaias etter, og så det han livet å si det, så sier han, og i det er dette skriftår fra Isaias, gjengi utfyrir øyren tikkara. Her er 30 personer, Herren Jehova, heila i anden og soneren. Isaias atter, og hette sottmalen, er gjerre vitt hei, sier Herren, altså Jehova. Andemoin
som at det her og ormoine som jeg har lagt her i munnen, skulle ikke vite hverst ur munnen tøynen, ur munnen badna tøyna, eller ur munnen badna tøyna, fra nu og til evig tøyer, sier Herren. Jehova sier at ante moin, og tåsar om han, tvær personer. Isaias 93, og 20 ørende, 92, og i alle nei tarra vær onge nei. Angel anlis hansara frelste deg, og i karlaga søgnen og ståra mildlaga søgnen endurløste han deg, og tåg deg, og bær deg det etter det og i faren og døyen. Men det stod i måte og gjør det heilige anda hansara sorg. Ta skifte han ho og gjør det ståvinner tarra. Han strudde sjálvur mot heimon. Jeg får vidt en egenleik om heilige andan i Gamla testamentet. Jehova sier om andasøyn, og er folk hansara hei voldt honom sorg. Vi har lærer i Førjøen, det er ganske ikke nevnt der, ena Jehovas vittner. Der sier det en person. Og heile anden, Jesus skaptur, han kom natta nå, og heile anden bare en avvirskan. Du kan ikke, nu har vi haft ødnarvever her, du kan ikke gjøre ødnarvekrunnen og vinternen sorg. Det personer som du kan gjøre sorg. Og disse personer som gode vidt. Paulus skriver i Efesos 4:3, «Gjeri ikkje heilige andag og sorg, og som de var innsikla i vi.» Her sier Herren i Gamla testamentet at de valgte anda hansara sorg vid sin avløytne. Her vil altså goddommeren omrøtter som Herren Jehova og heilige ande hansara. Isaias profeterer om min kommande Messias, og da sier han, og i Isaias 96, «Tog baden født okkom». Vi vet det. Nå vi i Betlehem. Baden født okkom i kroppene. Så sier han, «Sånner okkom given». Og øksel, det er ikke øksel tess balsens, men av øksel hansara skal herra velde kvila. Han, ikke badne til, han eitur underfotler rådgjevare, veldig god, evig feir, friar høvding. Så sier det, Isaias profeterer at et badne vil født, og til badne sånner, og til å være sånner fra even og nev, gjørtes menneske og leser føa. Og hese sånner, den evige sånneren, jaunløyge gods, han veldig god og evige feir. Så sier Isaias i kapittel 6, «Tui skal nu Herren sjálfur gjeva til kontekjen. Modj skal være vid baden, og eia son, og hun gjever hon navnet Immanuel. Nå har vi det L i enda der. Immanuel. God vi okk. Det vil si, badene som blir født, soneren som blir given, god, som nu kommet av vera og i mittlen okk. Immanuel. God vi okk. Nå, nu har vi lyset neggblått ur Gamla testamentet. Og vi teimen i hova, som vi har lyset, så får vi en greia fætan av at det meira enn ein personer i goddommen. Så kan vi spyrja, hvordan kan dette sameinast vi år herrans til fölkje? Høyr Israel. Herren Jehova, God Elohim, okkara,
Herren ein. Hvordan kan det, hvordan får det der å henge sammen? Nå vil jeg se flere skrifter som tar seg om at det er flere personer. Ein maver som nok så vel kjent med det som kanskje leser teologi, det han var skolauer av Darby, Nelson Darby, og han nekka vi Dallas bibelskolan å gjøre. Han hever et flere binda bok, og han skriver at møvelige, sier Lewis Sperry Schaeffer, møvelige året ein. Jeg do ikke hebraisk, men jeg halte at det uttaler echad. Møvelige året ein, likla året, for tydningen av Jesu skriftbrott. Hetta året echad, stavast ECHAD i okkara skrift, echad, ofta å finne i Gamla testamentet, men det en særstekan tydning. Men det har brukt nekka som fast samansjøa, her, så ting, så bor dette året vanlige vera brukt ting som sett saman av person. Og så sier han, og vi kjente verset i første kapittel i bøkene, og Victor skriver her, kvöld vær og morgon vær, fyrsta det. Der sier at det har hebraiskon stendur, kvöld og morgon, ein ekkad det, ein det. Det vil si her tvær parstar som nok så avløyger. Kvölde det mist, og morgenen ljøs. De til samans ekkert, ein. Og vi har foreskåret, kvöld og morgen et samdøver, ein eint, som bundet sammen, samdøver. Så tar han en annan døme, og det rører mot hjertet, da han tek det. Han sier, ta i Adam lette Evo fram til mannen, så sier han, de bæge skulle være et holdt. De bæge skulle være en eint. Så avlyk de var, så blir de en eint. Så sier det, de jo komplementer. Komplementer vil si at det at morgon, kvöld, hever det manglar det som morgonen hever. Og morgonen manglar det som kvöld hever. Men saman det samdøver. En eint. Og mævor og kvinna. Hvordan fegin der røyna a gjøre okkom tid av eins? Og det det så gjørst og nekko og så begynner der å si, men så kan det gjøre det samme. Vi eins? Så kan det godt være tvei av samme slet, og vi eins. Men det vi ikke. Og vi som gift og vi vita. Det var utrolig godt at konan hugsa i sin drøyvesin enn jeg hugsa i. Saman vi ein eint. Som utfylla det som ikke hin hever. Så sier Schaeffer, vi kan godt konstatera at det stendur ikke jachat og her høyr Israel, Herren god, okkara Herren ein, her stendur ikke jachat, her stendur ekkhat. Og hvis det var jachat, så var det ein som ikke kunne bytast opp. Det gjør det ikke, det stendur en eint som bestendur av loton.
Jeg vet ikke om det kunne finne det. Om det for innviklet. Høyr Israel, ja. Herren god okkara, Herren ein. Ja, det flertalsformeren av Elohim og åren ein eind. Det jo ein eind. Og da har vi så hoksa om dette. Mæver og kona ikke eins. Og altså som jeg har møtt Jehovas vittnen, der sier 1 + 1. Det kan ikke være 1. Det stender her at ein mæver og ein kvinna ein eind. Det ein eind. Nu sier jeg at Gud kan ikke setast opp i diagram, og det er alt man ikke gjør, men hvis man allikevel gjør noe tråd, så det fredaste som jeg kan komme til det er god feiren her, og han god, feiren her, soneren, han her, han god, anden her, han god. Der ein eind. De bånd som knyta, de tar skjermen. Kanskje Herren atlei visa okkom mennesker. Et modell, en lite modell. Herren elskar å visa modeller. Kanskje han atlei visa et lite modell. Hvordan det fra evnen ta feiren, sonen og heila i andan var saman. Og en annan var skapt. Det var det her. God karleit. Jeg spurte en sånn mann som tror at at 1 + 1, det kan ikke være 1. Så sier God karleit. Helt til God er karleit fra evnen av sjølvant. Jeg sier fra evnen av God karleit. Hvem elsker jeg han? Og han har skapt neka. Hva kunne han elska? Nå, jeg sier, det var ikke altså. Jeg sier, hvis jeg skal være sintur spørsker, så elskar han seg sjálvan. Altså, egen karleit. Det det som ser meg så god? Han elskar i sonen og heila i anden. Han elskar. Det var et samfella. Det har ikke kjett seg. Hvis det var atlan ikke god at gjøre en eind i tjonalenen, så må vi drypa høver og som den mynden øyløgt. Som hon øyløgt. Han at det skulle være snakka vekkor snakka. En eind. Bare en lydel mynd. Mynden færre. Og i det får vi ikke eie og neka. Jeg nevnte manning, jeg nevnte stjøten og annet. Vi får ikke eie og neka som helter. Og tog verre har det eisen i etter seg inn og i middelen godsfolk. Heller ikke tjun. En tjun en eind. Eisen i te færre. Og i som å føre. Det er sorgarleikor. Men vi må bare konstatere det. Ja. Og i Nudja Testamentet, nu hadde jeg det mest av Gamla Testamentet, og i Nudja Testamentet, her kommer det enda tydeligere fram at det trutjer personer der vi taler om. Jakob sier, tu trost at God ein. Det er ikke så veint. Hinner ytlo antar trykva ta vi og tar sjelva. Han sier vi korintmenn nu i vujjan at eta kjøt av avgårda offron, så vidar vi at ongen avgårder til i heimen, og at ongen god utan ein. Om nu så kallar godar og til å være i himmelige,
eller gjør, som jo nekver godere og nekver herrer, så det jo for jokken, sikkert best ein god feiren, som alt fra, og som videre til, og ein herre, Jesus Kristus, som alt vi, og som videre vi. Jesus brevet sier, til et lika, ein ante, ein herre, og ein god feir aldra. Og så har vi flere skrifter, og derfor er jeg ikke tog å lese, men feiren vil kalla av god, og i Johannes 6, feiren god sjølvor, altså han tåsar om menneskesåner skal gjøre, mæten som menneskesåner skal gjøre, tog han hever feiren god sjølvor innsikla. Johannes 20 sier, han sier, jeg færre til nemlig ikke med, jeg færre opp til feir moin, og jeg færre, han sier atter, jeg færre til feir moin. Og ja, Filippe brev 2 sier, og hver tunga skal gjotta at Jesus Kristus er Herre, gode feir til dård. Peter sier, vi er utvalgt etter 4 vidan Guds feirs og i halkan andans til luttne og avsletting vi blåe Jesu Krist. Nå er jo frigjør falletikken, markfalt i lod. Han tåsar om goddomlige personer. Og der er jo her. Feiren vil nevnt god. Sånneren vil nevnt god, kalla god. Og vi synes at det er imiskon ting som han gjør. Han heldur ødlen oppe, all heimen. Det er bare god som kan gjøre det. Det er ikke sånneren. Kolossebrevet sier i 1:6, tui og i hånden var, altså i sånnen, var alt skapt til i himmelen og til i hjørne, hit i skjønnelige og i det skjønnelige. Vær det han jo har sett det, herredømme, tikkner av alt er skapt vi hånden og til hans herre. Alt er vår tid vi hånden, og den andre er ikke vår tid, at vi som tid er. Det er bare god som kan gjøre dette. Og så sier han at dømeren av efstadeier, som mennesker sier. Det er god som kan døme. Men det er sånne som kommer å døme. Han er god. Og så har vi det i mest ting som jeg hadde nekve kjent av at han er avgjør, han er allmåttor, og det samme så jeg vet at hele anden er god. Da er Ananias og Safira hadde hykla. Det stender ångestene at de skulle selge alt og gjøre alt. Han sier beinleis vidt det. Han tar koma og gjøre inntrykk av. Dette var det som vi finner for å knokkere. Da sier Peter at Hvor hever du loje for gode og for heilige andan? Ja. Gode er loje for menn. Du er ikke loje for mennesker, sier han, men du er loje for gode. Og han sier her, hvor hever Satan fyllt hjertet ut, så du skulle likva for heilige andan? Så sier han settene, her sier han, du loje for heilige andan. Så sier han, du loje for god. Heilige anden er god. Og heilige anden, han endreføyer, det er bare god som kan endreføye. Tog renner så kjøtt at det Onker har sagt at om ikke hei stegi om tro endene i evangeliene, så hei det vært rujtjeligt av prekvån fire tro endene i brøvene og omberingsene. Men det stender nek i
og her. Og i evangelien. Vi minnes da Jesus ble døpt, sånne gods, nere i ånden. Heile anden kommer nyer, som en dikva, og i form av dikva. Og god feiren taler av himmelen. Ja. Samkomman var grunnlagt av Akvidsson. Og det var av her som grunnvødle trufalda goddommen. Peter sier her, henta Jesus, reist til god, som til alle vita vittne om, etter at han sier Jesus, setter vi høyre hånd, Guds og fra feiren, hever finnes ikke heila jantan, som lover å være, hever han uttelt han som tid. Her alle trutje personer. Og dette var det som samkomman ble bygd av. Og det et underligt det, at et folk som i ølder har lært høyre Israel, god Herren, han ein, at de ikke oppfattet av det som et brått, da de kom inn i samkomne og ble lært. Det gikk opp for det. Ja. Da vi leser Johannes i første brev, og vi leser Kolossebrevet, så sutja vi at, og jeg ble ofte si det, jeg er takksam for at Herren løvde vittelæreren å komme inn i første ølt. Men året ble skriva. Så vi møtte som vittelæreren enn i det. Og så hadde vi stedet jeg våpnet hvis vi ikke hadde årgått som vi gjør det trobeleggene. Kolossebrevet og første gang, her sykja vi gnosticismen som var til en esterlengst, og der setter spurnarteken vi nu Herren Jesus, han nu vi god. Heila i anden det ikke bare et låt, en vinter. Og det gikk så hardt hvis du leser Johannes her brevet, så synes jeg det. Gå se han. Første brevet. Året tror eind sikst Tertullian, som levde i Nord-Afrika, her ved Kartago og ikke der. Han den første som der sutja, har brukt året Trinitas til at inn, og vi har av foreskund sier vi fjore sondag etter Trinitatis, at han har gått sånn. Han skal være den første som har brukt det. Og kyrkjefunden, samkommenfunden som var helt i Nikea i 325, her kom tryggvande leiere avsamt let dere bruke et år. Da det gjør det troar jottan, en tro endan god. Ja. Vi sutja flere steder, det nevnte jeg, at det var et evigt band, og det ringt av skilja. Men så det sånn når det kommer nye hever, føtter som bad, hva det å kosta feiren og sånnen og hele andan. Det vet vi ikke. Det skillnavren her. Men Gud kunne ikke halta seg. Han åpnet himmelen og røpte nye. Hesen sånner min, hin elsker jeg. Fer at han fer. Han fikk ikke helt i kjenslen om atter. Men av Golgata himmelen ikke åpen. Det myskre suger seg ned i vår.
og vi hører en rødt. God min, hvor er du fær fra meg? Isaac Watt, han skriver i sannsyn om og bløtti han min frelsare og døye konger min. Vær det for meg en orm. Han gav opp andasøyn. Vel måtte notten fjalla alt og myrskre krekva seg. Ta sjálvur god min skapar. Her døye fyrir meg. Da har vi nok som en tror i falta god så sutja vid. Her et moralst intelligent samfella og i mittlen her. Det her karlaige fra even og av i mittlen her. Og et samfella. Og vi sutja at her åpenber at goddommer her en trångt at åpenber at her tåsa at her fra nyer da det sutja at her gonger helt galt det her i Babelstårn fra nyer åpenber tog i heva vid bøkina god åpenber og vi har samfella tid samfella vi har nevnt tjonaband som det besta døme. Men vi har samfella. Alle mennesker vil ha et eller annet samfella. Det har familier, det har bygder, og vi som tryggvanderer, vi har samkomne. Her vi har samfella, vi kan annan. Tog er vi har samfella, vi god. Samfella. Det menneskens liv. Godgiven egenleik som en tru einte god hever lagt ned i jokken. Det tru einte god her i markfelt, her i fjøllbrøt. Hvordan ber det til at naturen så vøkker? Altså, kunne ikke alt bare bli grått? Det var nekk enklere. Kunne ikke bare alt bli grått? Altså, hva det som fugler så vekre? Hva tid? At det så genialt. God fjøllbrøter. Heila i anden ikke feiren. Såneren ikke heila i anden. Men sammen skapar det fjøllbrøtene. Paulus sier, og den skal enda, nøye Herrans Jesu Krist, karlaige Guds, og samfella heila i andans vere vi til kunnøtt. Må Herren sikke nok og bli sutt navnskilt. Heila i god ferie, vi takkar til her for hvor du erst, og vi undrast og vi tilbyr. Herre, vi ikke at det til. Takk for at du åpenberer det for oss. Takk for alt du har skapt. Takk for eisne samkomna som du innskjør at vi skulle ha samfunnet vi til og vi hver annan. Takk for tjonabandet du setter i stålen. Gå i Herre. Så indeslitt. Takk for alt. Herre, vi fætter det ikke, men tilbyr. Vi tøk. I Jesu navn. Amen.